sa at du her nå. Time for sent, da. Ja! Hei, Soundboy! Hjertelig velkommen skal dere være til gutta-gutta-gutta-huset, fordi Bernt Hulsker her, og det visste ikke dere, frem til han nå her, og det jo helt suverent, min gode gamle venn, Bernt Nikolai Hulsker. Ja, tusen takk. Det stort. Ja. Det ikke første gangen jeg her. Nei, det det faktisk ikke. Det var tidlig sportsgruppen. Ja, for det husker du. Du og Rune Bratseth-ish. Rune B. Ja. Det første, det veldig første programmet som ble laget av sportsgruppen. The very first, der var jeg med. Og så kan du si det at Thibaut Courtois ikke helt med deg. Strålende uttale på Courtois der, Bernd. Ja, og så har det gått litt tid da, innimellom. Var ikke dette hyggelig overraskelse da? Jeg ble varm, altså. Jeg er glad. Men kan vi spørre hva som skjer med Ida? Ja, Ida ikke helt i form i dag, så derfor trengte vi en vikar. Og da ble vi enige med at vi sier ingenting. Men for du sa at Ida kommer snart og forsinker. Ja, gjør ikke det. Nei. Og det har vi visst hele tiden. Men vi tenkte at det var en liten energi. Ja, det er så mye luring på dette programmet. Ja. Så alle de 14-15 år gamle gutta nå som venter seg litt, de kan logge av nå. Her kommer bestefart og sitter sendet ut. Kan vi si at vi har større avstand enn vanlig nå? Ja. Det går ikke rett vei med disse smittetallene. Nei, det går ikke nedover. Nei, også der Molde-greier, hysteri og alt mulig. Ja. Ordfører Torgeir Dahl. Er det venn av deg, eller? Ikke personlig, men ja. Vi frekventerer samme miljø. Ja. Han er onkelen din. Han er onkelen. Onkel Toggi. Toggi, ja. Du så det på fjernsynet her. Eller skal vi... Ja, så synes du, her kan du snakke om akkurat hva du vil. Ja. Fy søren, altså, når jeg satt med det der og så det jo meg på Fire Stjerner. Det var helt nydelig. Men jeg gleder meg til å se når du hoster, rett og slett. Det var litt tam første episode, det må jeg bare si. Ja. Opptatt her, liksom, tar jeg rett bestikk. Ja, veldig sånn. Også når folk prater, så vet du når du har den her, sitter og spiser sånn. Ja. Liksom, først skjære. Først skjære maten. Se. Skjære. Se. Observere. Tilbake. Og det er klart, du bor jo på beste frang. Men apropos spising, har du sett da hver gang vi møtes? Ja, for der jeg ikke med. Den der prater rundt bordet der, den der såkalt naturlig. Så når Hakim skulle spørre, var det Trygve Skau da? Om et eller annet, da tror jeg han hadde notater. Hva følte du da du stormet i media? Ja, det var ikke gøy. Det var fryktelig. Fy faen, fy faen. Så det en kunst å klare å gjøre det naturlig. Men samtidig så det vel meg produksjonen som har inn og klippe litt mjukere da. For hvis Hakim usikker og føler han må ha manus, så kan du, ok, da må han få manus. For kanskje ikke han komfortabel med det. Og da jo dem som sitter på bakrommet, sånn som så her har vi søppel, Superbjørn og Ivar. Det hadde ikke gått. Apropos Superteam, men vi er inne og stille på Linse. Ja. Superbjørn! Vi må prate drit. Skal du late noe som det ikke har vært teknisk trøbbel når du da får en overgang nå? Nei. Da har vi ordnet opp i litt tekniske diffikaliteter, og vi klart å gå videre. Fordi 11. mars så det premiere på programmet Fotball på VGTV i ny drakt. Og Bernt Hulsker selvfølgelig fortsatt stjerne på laget, men han har fått med seg Morten Ramm også, og gutta har tatt på seg morobuksene allerede. She's into superstition. Hva er dommen her, gutter? Er det... humor for dere? Jeg blir ikke helt klok på det. Nei, bare dra på det. Si det som det, altså. Si det som det. Ja, det jo helt jævlig. Ja, og det skal jo litt være meningen, men her blir... Men poenget at du skal liksom prøve å være artig med at det litt småjævlig. Det bare innenfor jævlig kleint. Og hvis det her er inngangen vår på dette programmet, så er det jo godnatt og adjø, for vi viser deg det eneste ting. Neida. For dette vil dere kommunisere. Ny drakt.
Dette det dere får til. Nei, men det ikke det. Det blir en annen form enn det har vært tidligere. Jamel har vi skippet ut. Han har vi skippet bak spakene, så han produsent. Ray K. Ja, men det var jo overmodent for skifte og forandring i dette programmet. Så får vi jo se da hvordan det blir. Jeg har meget stor tro på det. Vi holder på å lage mye morsomt. Så vi får bare krysse fingrene. Og premiere da 11. mars. Vi gleder oss veldig. I forrige ukens sportsklubben så viste vi et innslag der vi sto på tandemski, der du og jeg selvfølgelig vant. Og så ble det en heftig krangel etterkant som vi måtte klippe bort, men denne gangen viser vi det. Se på dette her. Er det liten? Nei, ikke liten. Skulle gjerne til klem, men det kan jeg ikke. Nei, du får ikke meg. Ikke du, du får. Takk for kaffe. Hvorfor får ikke jeg? Men du så grinete og suttrete. Du sier, vi kan ikke gå der. Vi kan gå, når vi ligger først, så kan vi gå akkurat hvor vi vil. Nei. Ikke når det går treigere. Når vi kommer større fart. Det jo dere som har vikeplikten. Nei, ikke når vi kommer, når det går seg inn foran og forhindrer oss, når vi har større fart. Nei. Ja. Men... kan vi få noen skieksperter? Vi kommer i større fart på siden. De skjer inn og bremser farten vår. Kan noen skieksperter? Vi ligger først. Da velger vi sporvalg. Da er det vi som har sporvalg. Ja, men ikke når vi kommer i høyere tempo ved siden. Da kan ikke det gå inn og... observere oss. Men det motivet var ikke til å stoppe. Det var ikke til å stoppe? Det var ikke til å stoppe. Nei, det var jo ikke det. Ja. Ja. Ja, jeg mener fortsatt at du en suttrette faen. Det skulle du få lov til å mene. Ja. Har ikke noen ekspertuttalelse på det? Det... ikke som akkøfter i hvert fall. Men står du fortsatt på at det var en lovlig manøver? Ja, jeg tror jeg vet hva som kommer. Ja, for du kjenner meg såpass godt, nå tenkte jeg at vi skulle ha en diskusjon, men du sa med en gang, her har du pratet med en ekspert. Sannsynligvis. Men, ja, men så mener jeg også at vi ikke nedi Oberstdorf, eller hvor faen de driver og går på ski nå, og det ikke... det ikke noe FIS-reglement for tandemski fra... hvor var det gikk fra? Sagene til Sagene Nordpolen. Til Nordpolen. Ja. Der det sportsklubben regler, og der det survival of the fittest som gjelder. Det lov bare å dytte og slåss hvis man vil det, da. Yes. Men å ta en tømme en bøtte, der går rensa. Der går rensa. Det jo felles, men det ikke ja, jeg bøtte. Tenkte på det før dere. Nå blir det ikke så veget. Nå blir det ikke så veget. Det er ikke noe problem. Han verdens barnsligste 37-åring. Men bare sånn for å ha det på det rene, så kan vi få en skiekspert. Som har sett på den manøveren deres, sporskiftet. Ja. Jeg har blitt gjort oppmerksom på et klipp fra et veldig viktig skirenn som har foregått nå under VM, nemlig sportsklubbens egen tandemkonkurranse. Jeg må bare si det. Reglene er helt tydelige i alle skirenn. Når du skal skifte spor, så må hele skia di være foran skia til den du legger deg inn foran. Beklager, Folle og Ida Fladen. Sporbytte var ulovlig. Det ble en obstruksjon. Og hadde det ikke vært for at gutta kom seg forbi på utsida, sånn at det ikke påvirket rennet, så hadde det her vært disk. Denne gangen her slapp de unna med et gult kort. Gi et gult kort. Ja, gult kort, men altså, skal en seriemorder fra 70-tallet gi en dom fra Wisconsin? Ja, fra Wisconsin. Vi hadde jo hele skia lengden vår foran dere. Han har fått tilsendt klipp fra alle mulige vinkler. Det var til og med ulovlig, Erik. Ja. Det var ikke bare litt... Så han var heldig som fikk gult kort? Ja. Heldig, ja. Men da er det bare å legge ned. Men da fikk du god andreplass, da. Fy faen. Ja, det blir ikke flere tandemskier enn, i hvert fall. Du gnir det så jæklig. Jeg blir nesten provosert selv. Ja, det gjør det. Fitt, det rakker. Fire år har jeg hatt sånn her. Fire år! Tenk så slaget på Njø hadde ikke vært en drit hvis jeg skulle suttet der, altså. Du hadde ikke vært menneske igjen av det. Drapet på Njø. Det lover jeg. Jeg hadde partert etter 6 måneder. Kickflip på Njø. Mats frem med skate. Nei, Bernd frem med skate. Ja, jeg skulle lov det. Yes. Men da legger vi den død. Vi var nok... Nei, jeg er ikke enig. Ida sa at det var din skyld forresten. Ida går en del på ski, og det var bra tempo på henne sikkert da. Ja, jeg tror ikke det var hudet stod på. Du er et beist. Jeg velger å ikke kommentere det. Ja. Jeg prøvde å ha litt høyere frekvens og litt lengre steg. Det kan jeg si, jeg kan si så mye som at det gikk ikke. Bernt, vet du hva vi skal krangle om nå? Ja, det er helst ikke. Vi skal krangle om Bjørn! Hvor bilen er! Nei, vent litt nå. Er det mer? Jeg spilte jo litt sånn uskyldig. For jeg har jo sett Tidsfjerns middag. Ja. Og jeg har jo skålet. Ja. Så jeg har sett din
Ja, debut som vertskap. Ja, ja, ja. Og det jo en del ting du skal ha forrett, hovedrett og dessert. Ja. Men det kanskje viktigste underholdningen. Underholdningen på en måte, det toppen kveldskaka. Og der vil si at du ikke så god på å lage mat, men alle forventninger til underholdning. Du jobber jo i underholdningsbransjen. Ja. Så jeg var veldig spent på, hva kommer du opp med? Ja, det var nydelig. Hvordan skal du toppe det? Blir terninga 6? Mest sannsynlig. Jeg har ikke, jeg vet ikke. Jeg regner med at jeg gleder meg til å se. Ja, vi, det må være helt rått. Ja, ja, vi får se. Ja. Vær så god, gulvet er ditt. Ikke verst. Det var gøy dette her, Astrid, men siden du var nærme nå, så skal du få æren rett og slett til å slå hull på dette vidunderet. Nå gir du alt du har, hvor mange ganger du vil, til den ryker. Ja, der røk nesten jeg. Rest in peace på den hesten her. Det. Altså... Jeg måtte bare ta hva jeg hadde, og i skuffen hadde jeg masse bilder av Mats Hansen. For jeg alltid drømte å gi han en fikk. Nå fikk han grisebank. Fy faen, jeg ble jo sånn... Du er så forbasket lat. Ja, det er. Det er produksjonen som har gitt han tips. Han kan ingenting. Du har sagt, jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Jeg har ingenting. Nei. Og så, ok, vi kan ta en pinata. Helt fint, så fyller jeg med... Jeg bilder av Mats, da. Ja, ja. Print ut bare noe greier der. Ja, ja. Ja. Thea, sett på printeren. Ja, Albert, trykk på knappen. Men jeg føler med de tre andre som skal det er det gøy. Ja. Ja. Og så synes du ikke det var noe gøy i det hele tatt? Jeg lukter det at jeg skal slå på en pinata, eller? Ja, for du så hva som kom inn her nå. Ja. Du får gå inn i Astrid-rollen selv, da. Ja, ja, ja. Du kan starte med å ta på deg den. Ja. Vi må dra opp den her. Si for han skal slå, da. Ja, ja, de må gi grønt lys fra produksjonen på gutta på baken. Vi var nærmere også, eller? Superbjørn. Rest in peace, horse. Ja, skal jeg bare slå? Ja. Åja! Helvete. Kjempefint, Jon Martin. Oi, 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 oi. Nå kødder dere så jævlig med meg. Kom igjen. Nei. Kom igjen. Oi! Oi, oi. Ja da! Klarte jeg det? Du greide den i hvert fall. Det er 1500 kroner det. Superbjørn! Det er ikke mer det kostet seg her på huset. Pluss moms da. Pluss moms, ja. Er det noe inne, eller? Er det? Strålende bilder av meg. Ja! Synes du dette er terningkast 6 selv? Ja! Ja? Ja. Da, nei. Du var jo ganske treffsikker. Men da, na, det. Ja, og du siktet ikke på den? Nei. Ja. Skål. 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 Bra jobba, gutta. Ja. Hva faen? Slutt å mas, det er reklame. Det er jo ja. Battery, må du skal skjemme ut sponsoren. Det er jo det som skjer her, da. Hva fy faen? Hva? Hva er det? Hva er det? Helt ærlig, hva er det? Har du blitt lam i munnen, eller? Å fy faen, det lukter det heit hit. Å fy faen. Hva er det for noe? Jeg skjønner jo nå at jeg har gjort noe. Kan ikke bare si hva det er jeg smakker? Nei, vi synes bare det var skikkelig gøy med den pinata-greien. Vi har ikke tenkt på noe annet enn det. Den satt, den. Ja, den synes de var fint. Det er for å holde. Ja, ja, morsomme bilder oppi. Ja, ja, ja. Nei, takk. Du tenkte hva jeg har gjort i hagen hjemme. Ja. Er det noe mer? Eller kan jeg fortsette mitt daglige virke som underholder og programleder? Vi får prøve, da. Ja. Gir et forsøk, du. Ja, jeg gir et forsøk til, ja. Så ser vi hva som skjer. Ja, fordi vi skal til TV-bransjens absolutt største snakkes, nemlig hvor er bilen? Hvor er C4? Du har rent inn med forslag, det er ikke kødd. Innboksen vår har vært proppa full av forslag. Vi trodde opp mot Trysil eller ut mot Kongsvinger. Ja, vi var litt høyere nord også, faktisk. Var vi det? Ja. Ingen har gjettet riktig. Så vi kan få opp bildet denne uka også, hvor Citroën C4 befinner seg. Og Bernt, tar du denne her på strak? Ja, det er mye fin skogen her. Men samtidig er det litt for små trær, så jeg tror vi skal lenger opp i Østerdalen, så jeg tror opp mot Dalsbygda. Der hun er fra Johaug, ja. Og hun er kombinert kusina. Det er veldig interessant det du sier her nå. For denne uka skal dere få et hint. Ja. Og hintet er som følger.
like ved dette stedet, så bor en VM-gullvinnende skiløper. Ja, kom der, kommer derfra, unnskyld. Så om hun bor der, kommer derfra, det foglerne vet. Og tror du at du vet hvor dette send inn en mail da vel til sk@vg.no. Den virker nå. Den virker som hakka møkk. Ja. Og klarer du å gjette dette riktig, så får du en rallytur med Bernt, nei, Mats Østberg, Citroën-føreren og den store. Det var heisen en ja. Er det disse premie? Det ikke noe mer. Ja. Men for faen, men kan du sende mail nå da? Så det første man ute. Ta den altså. Kan du fort kjøre han, Mats? Dette var verdt. Fy faen, her måtte jeg bli med på det. Jeg får bare svare. Kom igjen da! Men kan du ikke gjøre det? Det kan du ikke. Jo da! Jeg gjør det. Det ljusen og brus og gi fulle batteriet. Det blir susen og dusen, men dette det trengeste med grus. Vi må jo så fulle batteriet. Hei, batteriet! Hei! Bra, Bernt! Vi skal til spalten der du kan stikke av gårde med et helt brett med battery juiced. Hvor klart for å ta? Det sånn klisjé, men når du snakker om en sånn bilulykke. Jeg visste ikke hva jeg skulle se. Altså... Jeg vil på en måte se hva dere der med. Men du vil ikke se? Nei. Ja. For du gjemmer faktisk hodet ditt til henne. Det var ikke sånn jeg gjorde meg ikke til. Men skal jeg komme en opptur? I dag er det to klipp, og dere skal bestemme hvem yes! som stikker av gårde med et helt brett med battery juice. Er dere klare for det da? Og Bernt har dobbeltstemme. Ja, jeg vet, ja, men greit. Er dere klare først? Ja. Dag Kåre Osvold, han kjeda seg litt i pappaperm, så han bestemte seg for å lage litt artigheter. Og... Som han skriver, jeg en god far, men jeg fikk, sønnen min har to lange lurer, så derfor måtte jeg begynne å filme litt for hvordan han skal få dagene til å gå her med fiskestang og har blitt relativt populær på TikTok. Da er vi i gang. TikTok har blitt kjempesvært. Svære greier. Ja, det har blitt svære greier. Men hør nå. Hva har du katt nå gneka seg opp etter han her? Nei, bare kast den ut. Ja, ok. Ja! Ja, den fint. Ja, den ikke dum den der. Ja, den sterk. Jeg frykta litt at humoren var at han hadde raske briller og sånn lue. Ja. Men heldigvis var det mer ved det. Vi skal til neste. Benjamin Hope opplever trolig en av de verste måtene man kan bli vekka på. Det fine rytmer, og det Dette var to gode klipp. Ja, og det Benjamin selv som har sendt inn, som er offeret her. Det var hans eget utriktningslag i Danmark før koronans tid. Det var Benjamin som ble vekt. Ja, og han har sendt inn av seg selv. Ja. Hans eget utriktningslag, dette var på tampen av aften. De skulle legge seg, og da var dette ganske kjipt. Disse tror jeg kanskje de to beste klippene jeg har sett her på lenge. Ja, det er det. Og en av disse ikke vinner. Det er urettferdig. Ja. Den er siste der. Jeg synes ikke det var noe spesielt. Greit med rytmen. En flue pisker sånn der. Og så holder... Det er jo timelodien da. Det første klippet synes det var morsomt med den kiden. Jeg synes den var kjempe morsomt. Ja, da ombestemmer da. Da får han første da, og ikke Benjamin da. Ja. Ja, det ble 4-0. Hei, du som ser på dette programmet på YouTube. Husk å abonnere på kanalen vår.